På Facebook-gruppa vår så har jeg lagt ut noen tips her nå. Noen spurte om øving 8. Og det vi skal gjøre på øving 8, det er å, vi har renteformelen og skal finne R. Isolere R. Fire R alene. Og det her er noen tips om hvordan vi kan gjøre det. Du kan bare gå inn på Facebook-gruppa og se detaljene. Og det er å for eksempel bruke LN for å isolere R. Det er en metode å gjøre det på. Når oppgaven er renteformelen, sånn som her, og så tar dere og finner R alene. Her er noen som kommer med, ja. Og så tar dere R og finner R alene. Kan dere bruke LN. Men se på det her. Hvis vi går på øving nummer 5, som dere har levert inn, og ser på oppgave 5 på øving 5, så dreide den også seg om renteformelen. Og renteformelen, så forklarte vi renteformelen der, og der skulle vi finne R isolert sett. Og finne den formelen. Så det der er en alternativ måte å gjøre det på, som er like god eller like dårlig som andre. Så hvis dere går inn på øving 5 og ser på oppgave 5, så er det bare en alternativ og like god måte å gjøre løse øving 8 på øving 6 på. Det er to forskjellige måter som gir samme svar. Det finnes, det kan vi komme tilbake til, om det er en formel som finner renta og avdraget etter, skal vi komme litt tilbake til. Men det som er hovedpoenget her, at her skulle vi vise dette, og hvis du bare går i løsningsforslaget på øving 5, som ligger ute, gjør det ikke det? Ligger det ute på Himaldex? Ja, jeg tror det ligger der. Så ser dere hvordan denne er utledet. Så kan dere sammenligne det med den metoden her, som står på Facebook-siden, og se hva dere synes om dere bruker LN-formelen for å jekke ned den N-en, som vi bruker nedjekkingsformelen, eller bruker det faktum at så kan dere bruke at det er det samme som det der, eller 1 over N-en om du vil. Så se øving 5, oppgave 5. Og den, det løsningsforslaget ligger på Himaldex. Greit. Skal vi se. Da går vi tilbake til dagens tema. La oss stå da på side 260, så vil jeg ta og sammenligne en liten ting. Så la oss se på side 260, og skriver vi opp en setning. Setning, side 260 i kompendiet, som sier det at oppsparingsannuitet, en termin etter siste innbetaling. Og da tror jeg faktisk jeg vil ha opp figuren i stedet for, mens jeg skriver ned det teoremet her, eller setningen her. For du ser at der er siste innskudd, men det er en termin etter siste innskudd at vi begynner å få tilbakebetalt. Så vi venter en termin til vi begynner å få utbetalt pensjonen vår, eller hva det skulle være. Så gitt at det er sånn som det der, en termin etter siste innbetaling, da gjelder formelen SNAN er lik K1 pluss R, 1 pluss R i NT, delt på R, sånn som dette. På tavla så skriver jeg ikke symbolforklaring, sånn som vi gjør i kompendiet, og ikke minst formelsamlinga,
For det har jeg lyst til at vi skal prøve oss på selv. Forklare venstresiden her. Hvorfor har jeg valgt den notasjonen jeg har, og hva betyr det der, og hva betyr det der? Opp med en hand. Hva betyr venstresiden? La oss ta S-en først. Hva står S-en for? Sum eller sparing? Og hvilken type sparing? Og hvor mange terminer N er det vi sparer over? Det er riktig. Og hvis vi bare bruker litt stirremetoden her, og så tar jeg bare og kladder litt på siden, det kan dere få slippe å gjøre. Men jeg tar og bare skriver det. Sn er lik A1 gange K i N til minus 1, K minus 1. Den formelen der, den bare skriver jeg opp. Og jeg skriver den opp ut fra løse lufta, for jeg håper at dere vet hva dette betyr. Dette er summen av en geometrisk rekke. Bruk styremetoden på den der, og den jeg har boksa rundt der. Ser du hvor like de er? Hva er K-en vår i det tilfellet her? Ja, men hvorfor har jeg bare R nede i kjelleren der da? Det er jo K minus 1 der. Hvorfor har jeg bare R? Det er helt rett, og jeg kan gjenta det hun sa, for det var helt rett. Er den eneren kansellere? Slik at bare å stirre på den der, bare å ha denne formelen i bakhodet, så å stirre den her i senk, så skjønner vi hvor ting kommer fra. Jo, R alene, det er jo fordi at eneren kansellere, husker vi, fra forrige time. K-en er jo det her, for ta bare K i N-te. Og så dette her er A1, husker vi. Det her er vår A1. Der borte. Dere er kanskje like med, og er veldig utålmodige. Og hvis dere er veldig utålmodige, så gidder vi ikke å vente på julegavene før julaften kommer, da vi 20 åpna. Så hvis vi begynner på tilbakebetalingen av pensjonen vår her, umiddelbart etter siste innskudd. Altså at vi ikke venter til en termin etter siste innskudd, men vi begynner utbetalingen allerede der. Da vil vi få en mindre termin å forrente ting på, og da går dette leddet bort. Kan vi gjøre nøyaktig samme argument og utledning som det her, og så skal vi ikke gjøre detaljene på, men hva vi skal kalle det her, umiddelbar utbetaling. Umiddelbar utbetaling. Og med det så mener jeg at vi ikke venter til en termin etter siste beløp, men vil få det med en gang etter siste termin. Da vil vi få akkurat samme formel, bare at den er borte. For da får vi en termin mindre å få rente på. Og da blir formelen Sn an, komma u for umiddelbar, eller ikke samme formel, men uten den der, altså det blir bare k gange Så hvis vi for eksempel i øving 6 spør om i oppgave 2a, hvor stort beløp har du spart ut, rente inkludert, like etter siste beløpet avsatt? Altså like etter. Det betyr at i dette tilfellet i oppgave 2, så spør vi om det at vi betaler det ut her med en gang. Altså vi gidder ikke å vente på julenissen, skal det være å si. Like etter, eller umiddelbart, og da er det den formelen. Så vi må skille litt på når er det vi starter utbetalingen. Starter vi utbetalingen med en gang siste innskudd er betalt inn? Eller er det
en termin efter att sista inskudd, så kan du få en extra termin och förränta kapitalen vår på. Så frågeställningen är bara, är det det ene eller är det det andra? Och är det det ene så brukar vi en ene formel, och är det det andra så brukar vi en andra formel. Och vi skönner varför formeln är så lik, för att vi får bara en termin mindre att förränta sig på, och då går den bort. Och vi står igen med en lite förenklad version. Så la oss slå på side 261 och ta ett exempel. Side 261 kan vi bara alla slå upp där. För det blev väldigt mycket teori i detta här, så vi måste pröva att konkretisera oss lite här. Du önskar att spara upp kapital till framtida pension. Uppsparingen ska ske vid att det sätts av 15 000 spänn vid utgången av vart år i 20 år framåt. Och då tar jag exempel här. Side 261. Och då får jag att vi sätter av kapitalen K eller 15 000 kronor. Och du ser att här står det inte någon annan vanlig text. Så det kan vara lurt att konvertera texten över till symboler och matematiska likningar. Och så att vi sätter av 15 000 spänn kvart år. 15 000 nog. Och det gör vi i 20 år. Och ränta är 3,5%, alltså 0,035. Och den antar vi är kvar för något över denna perioden. Konstant bra. Och visst någon från vidaregående spörlåkare, ja men det är ju realistiskt det. Alla vet ju att ränta varierar kanske ett par gånger i året. Vi vet svaret på det. Teorin vår hanterar det. De vill bara splitta lite mer upp, lite mer jobb. Men det fixar vi. Okej. Okay. Hur mycket har du uppspart lika efter? Uppspart. Och de spör lika efter, alltså omedelbart efter på, vi gidder inte att vänta. Då är det den formeln. Och då tar vi och tar S 20 annuitet omedelbart är lik den formeln där K gånger, och som sagt, jag skriver inte in tallarna med en gång, jag skriver upp formeln sånt som detta och så sätter in tall. Och då blir det här 15 000 nok gange 1 plus 0,035 upphöjt i 20 minus 1 delt på ränta. Och det här vill jag att dere ska sätta in i kalkis. Och jag ser att det är en, ta fram kalkis nu och gör det. Man tar detta i hodet. Detta blir 1,0035. Och så upphöjt i 20 och så minus 1 delt på R och till slut gange med 15 000. Så med kalkisen, ta gärna denna först. Och den här till slut. Och då blir det här, hvis vi tillnärmar lik till närmaste krona, så får vi 90%, 95% kanske. Bra. Ta med dere kalkis på föreläsningen, det kan vara lurt för vi gör såna små ting. Ta det där först, 1,035 upphöjt i 20 minus 1. Och husk på det, då må dere ha parentes. För här är det en del som gör fel. Du har alltså 1,035 upphöjt i 20 minus 1 och så delar du den på 0,035. Det är det folk gör, bara dela 1 på det där. Men det är ju 1 som ska delas på det där, det är ju hela det dyre där. Så
som skal deles på 0,035, og det gjør dere ofte feil i kalkisen. Så derfor så blir det 1,035 i 20 minus 1, og så en kjempeparentes delt på, pam, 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 pam. For hvis dere ikke har parentesen, så er det bare eneren som deles på. Og det er jo ikke bare eneren som skal deles på renta her, det er jo hele dyret oppe der. Og derfor så må kalkisen ha en parentes der. For det er ikke så delen, hvis du ikke har det, så bare deler du på den eneren på 0,035. Og det blir feil. Da tror jeg faktisk du får et negativt svar, gjør du ikke det? Ja, det er ikke sikker på, men du får i hvert fall et helt feil fall. Man kan få det da, hvis du gjør det på den riktige måten. Og nå runder jeg av til nærmeste krone. To strekk foran, og to strekk bak. Er renta inkludert her? Er renta inkludert i 424.000? Ja. Den ligger her. Så det her er alle våre 15.000 pluss de rentene vi har fått til enhver tid. Spørsmål i forbindelse med pensjon. Da går vi til side 262, nåverdi av etterskuddsannuitet. 262. Nåverdi av etterskuddsannuitet. Jeg har faktisk lyst å ha oppe denne figuren i kanskje resten av forelesningen. Og denne figuren, det her er en tidslinje. Du kan skrive gjerne, skrive det på øverst på side 263. Så kan du skrive det her oppe, det ikke står i kompendiet. Tidslinje kan du skrive her, øverst på side 263. Kan dere skrive tidslinje? Og jeg synes selv i hvert fall at sånne tidslinjer som dette er veldig oppklarende å visualisere hva som foregår. La oss si nå for eksempel at vi har et innskudd her på, hva var det vi kom frem til i forrige time, 424.000. La oss bare si det. 424.000. Og det er det vi har spart opp i løpet av, hva mange var det, 20 år var det? Og når vi da blir gammel og grå, så har vi 424.000 og vil få utbetalt det over 3 terminer. Så vi har ganske mye penger, og vi vil ha utbetalt det. Her har vi 424, så kan du gjerne skrive et tall her. For eksempel, skal vi se da, om vi har noe tall på det etterpå. Om vi har, så vi kan skrive... Ja, vi kan ta det vi kan skrive her, da. Det er et eksempel du skal se på, litt senere. Skal vi se. Ja, så ta og skriv 702.000, fordi det er et eksempel du skal se på senere, da, selv om det er mer enn 3. 358. Nok. Bare skriv det tallet der, for det er et eksempel vi skal se på om 4 sider.
senere så skriver du det helt øverst her på innskudd på side 263, så skriver du det her. For det et eksempel vi skal se på litt senere. 702.358 kroner. Så gjennom et langt arbeidsliv så har vi spart opp, la oss si, 702.000 som vi ønsker å få utbetalt over tre terminer. I tre bolker K1, K2, K3. Og da det spørsmålet da, vi skal finne et uttrykk for K0. Så hvis vi skal ha for eksempel et fast beløp her da, så må vi finne ut hvor mye må vi sette inn. Altså vi skal finne 720, vi skal finne det tallet her, selv om jeg kanskje vet det nå da, så skal vi det tallet her vi skal finne til 7 og sist. La oss si at vi ønsker de neste tre årene å få utbetalt 250.000 eller 240.000. Og vi skal ha altså 240 der, 240.000 der og 240.000 der. Hvis vi ønsker en sånn hverdag med å leve på 240.000 i året, hvor mye må vi da spare her nå? Hvor stort blir det beløpet her? Og det blir vel ca. 700.000 da. Det er spørsmålet. Så måten vi skal se det her på er da at vi deler det her 700-beløpet i litt små, mindre nåverdier, og sier da at ok, når vi kommer derifra til dit, så har vi 700.000 i banken da, her nå, og så tar vi 240. Bare sånn cirka da. Så hvis vi har 720.358, og så trekker vi fra 140.000, nei, 240.000, hva blir det? Er det noen som kan ta det kalkisen for meg? Da har vi 702.358 minus 240. Hva det blir? 432.358. Så da har vi her, på et tidspunkt her, så har vi altså 462.000 kroner. Og det som spørsmålet da, og da ser vi det at i det området her nå, så har vi da i dette området, i termin 1, hvor mye har vi da totalt i banken som skal forrentes? 702.000. Det er helt rett. Så i denne perioden her, så får vi rente for hele beløpet. Så kommer første utbetaling her nå, og vi får utbetalt 240.000 kroner. Det skal vi leve på neste året. Og hva har vi igjen i banken da? 462. Så spørsmålet da, hvor mye har vi i banken her i denne perioden? 462. Så i den perioden der, termin 2, så har vi 462 som vi får renta. Så hvis vi ser på det der, 633 K0 av etterskuddsan, kaller det. Og før vi går videre, hvorfor kaller vi det her etterskudd? Kan dere forklare med det? Etterskudd. Så hvis vi får en etterskuddoppgave, hva dreier det seg om? Ja, det er helt riktig. Med andre ord, vi har et innskudd her, som vi har spart opp gjennom et langt løp, men som vi da skal få betalt i etterkant. Etter at vi har spart, så får vi det betalt på etterskudd. Altså, vi har først spart opp, slik at vi har spart opp og har fått 702.000 kroner. Over 700.000 kroner, så skal vi ta ut det når vi blir gammel og grå pensjonister. Da får vi det på etterskudd, etter at vi har spart opp. Etter oppsparing, om du vil. Så
hvis dere setter en pil på overskriften her, på etter, og skriver etter oppsparing, så er det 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 dreier seg om. Etter oppsparing. Så sånne etterskuddsoppgaver, det dreier seg om hvor mye vi får utbetalt etter at vi har gjort oppsparinger. Så la oss først finne kapitalen K1. La oss si vi skal finne K1. Og ved det tidspunktet der, så har vi i første termin, hvor mye har vi i banken? 700 000. Det er det første termin. Men la oss kalle den startkapitalen der for K01. For det, vi skal generalisere dette her. Så vi kaller det bare K01. K01. Og det har vi rente på, som er 1 pluss R i første. Hvorfor er det bare i første der? For, riktig. Helt rett. Det som blir sagt der, og det skal si så alle hører det. Det er bare en termin. Første termin. Det er helt rett. Så ser vi på kapitalen K2. Kapitalen K2, det er den vi har her. Og her nå, i den termin 2, hvor mye penger har vi i banken ved termin 2? I kroner og øre. 462. Det er helt rett. Så i den perioden her, så er det 462 vi får rente av. Men la oss ikke kalle det 462, la oss bare kalle det K0. At vi har K0 i banken der. Så i dette tidspunktet her så har vi K0. Her, akkurat her. Så har vi K0, 462, og 462 skal forrente seg derifra til dit. Ja, her nå da. K2, skal det stå en eller to der? Rekker på alle som mener at det skal stå to der, opp med han. Ok, det er halvparten kanskje, under halvparten, 30%, 40%. Rekker opp hånden alle som mener det skal stå en der. Ja, det var 10 stykker, så det var enda mindre. Og da spør jeg spørsmålet. Dette er da 462, altså 462 000. Det er det her. Og da spør jeg spørsmålet. Hvor lenge skal 462 forrente seg? En termin, ja. Det er bare en termin, selv om det er, vi kaller det andre termin. For den toeren her, den står for at det er bare andre termin. Så det kan være litt forvirrende i forhold til renteformelen. For her er det bare en termin. Så vi skal stå en der. Dette, nå skal vi se. Dette, 702.000 forrentes i en lengde på en termin. .462.000 forrentes i en lengde, i en tidslengde på en termin. Ja. Det er et godt spørsmål. Hvor er renta som er oppspart i første termin? Er det noen som kan svare på det? Hvor er renta på det som er oppspart i første termin? Den ligger her. Der er renta i første termin. Det er et bra spørsmål. Det her er både renta og kapitalen.
For vi kan splitte opp den formelen der. Skal jeg forklare? La oss gjøre det. Siden det står i første der, så betyr det ingenting. Da kan vi bare glemme den. Så dere enige at da, det her er K0 pluss K0 ganger R. Kjøper dere den? Slik at hvis vi har sju, vi starter med 700.000. 702.000. Så det her er 702.000. Og så kan noen regne ut 702.000, og så ganger vi med renta R som var 0,035, var det det? For eksempel, regne ut det kalkis. Alle sammen gjør det. Renta 0,035. Og da sier jeg at vi har 3,5% rente. 3,5% rente på 702.358. 24.582. Kanonbra og et veldig godt spørsmål på bakerste benk. Kapitalen etter første termin er først og fremst det vi hadde da, som var 700.000 pluss renta, for at 700.000 skal jo forrentes i første termin, og det blir 24.000. Kanon godt spørsmål. Så betyr rett før vi tar ut pengene våre, rett før vi akkurat er her, hvor mye har vi da totalt i banken? 702.508 pluss 24.582 nok, og det blir, ja, bra. Sånn. Det blir greit av hodet, 726.582 nok. Nei, det blir det ikke. Det blir helt feil. Hva det blir dette her? 26 og så 940. Med andre ord, kapitalen K1 akkurat ved det tidspunktet der, det er selvfølgelig K1 1 pluss R som forrentes bare i en termin. Med andre ord, de 700.000 har forrentes i en termin, og den renta vi får renta av 700.000 er 24.000, så K1 vår er 4,26. Nei, 7,26. K2 er akkurat likedan, bare at i den andre terminen, det her er altså terminnummer nå, så har vi nå totalt i banken, så har vi da 4,462. Ja, egentlig så er ikke det helt rett, for det er 7,26 vi har her. 7,26, og det er det vi skal trekke fra 7. Det er det vi skal trekke fra 762. Er dere enige? For når vi kommer hit nå, når vi kommer hit, hvor mye har vi i banken da her nå? 726. Og da skal vi ta ut 240.000 å leve av. Så er det her, vi må jo regne med renta. 726, 940. Og nå kan dere korrigere, men hva blir dette? 486. 486. 940. Med andre ord, da spør jeg dere, hvor mye penger har vi i banken i denne andre terminperioden? Vi har 486.000. Og hvor lenge har vi 486.000 på konto? En termin. Så 486, det skal forrentes bare i en termin. K3. Det er det samme som K03. 1 pluss R.
Och då visst vi tar och drar ifrån. Först måste vi ta ränta och så drar ifrån 240 en gång till, så får vi ett tal det tänker vi gör nu. Och då får vi det här. Där K03 är 286 plus ränta minus 240. Och nu kommer det. Skal finne. Låt oss säga att vi ska finna K0 här nu. Och då K0, låt oss säga att 700 000 här då var det som var det okända. Det är det vi egentligen ska finna. För frågan är gitt att vi ska ha 240 000 kvart år framöver, hur mycket må vi ha sparat upp då? Slik at det er det samme som den totale K0. Det er det samme som K0, den K0, pluss den K0, pluss den K0. Det er den totale nåverdien. Hvis vi løser K0 alene, hva får vi her da? K01 alene, hva får vi da? Ja, hvis jeg ikke tenker tall, men jeg tenker bare symboler. Vi skal isolere K01 alene, hva får vi her da? K1 delt på 1 pluss R. Det er rett. Hvordan ligning? 260. Ja, vent litt, nå kanskje jeg har gjort en feil her i. Ja, nå har jeg gjort en feil, ja. Nå har jeg gjort en feil. Nej, jag ska se nu. Jag måste bara tänka mig om. Nej, ser jag, det är kompandier riktigt. Jag gjorde fel på tavlan. Det är det som är just det. Här är förklaringen. Jag har gjort en liten fel. Och figuren förklarar detta här. Det där är K1. Hur länge har det beloppet K1 varit i hur länge ska vi förränta detta beloppet? Det röda beloppet. Hur länge står det inne? Två terminer. Ja, det är så tar fel. Det tredje beloppet där nu. Hur många terminer står det inne? Det gröna. Ja, och det ser vi av figuren. Så där var det I som tog fel, det var bra. Du påpekte. Det första var riktigt att 700 000, det blir bara en och det är riktigt. Men det nästa beloppet som är 486, det har jo stått inne også herifra, helt fra børjan og helt dit nå. Så det er hele dette røde området, og det er to terminer. Og det samme på det grønne, som blir et mindre beløp da, det står alle tre terminer. Det var bra du sa, det var istok feil. Når vi løser med hensyn på K02 alene, hva får vi her da?
K2 delt på den der i andre. Right? Så skal vi sette inn for K03. Og hva er K03? K3 delt på 1 pluss R i tredje. La oss se på det spesialtilfellet, da vi får et fast beløp utbetalt hvert år. Altså vi ser på det spesialtilfellet når K1 og K2 og K3, alle sammen, er 240 000 per gang. Altså vi vil være i den situasjonen at vi får utbetalt 240 000 hvert år de tre neste årene. Og det betyr at K1 eller K2 eller K3, så det er et spesialtilfelle vi ser på. K1 er lik K2 er lik K3. Og så kaller vi det bare for K. Det er konstanten vår da, konstante kapitalen vår. Så da, i det tilfellet, så blir det her konstant utbetaling. Ja, jeg skriver bare 240 000 her. Sånn. Og da får vi at K0 er lik K delt på 1 pluss R i første, pluss K delt på 1 pluss R i andre, pluss K delt på 1 pluss R i tredje. Ja. La oss si at du får rente på de 486 000 opp til to terminer. Ja, det er rett. Men ligger ikke renta på den første terminen i de 726 000 da? Jo, renta ligger i 726 der. Men det vi har gjort da, det er at vi har splittet opp på en måte den 702 000 her, på en sånn måte at hvor mye av disse 702 000, hvilken brøkdel av de 702 000, er det som får rente hele første termin? Hvor stor brøkdel av disse 702 000 får rente de to første terminene? Og hvor stor brøkdel av 702 000 får rente på alle tre terminene? Det her er litt komplisert, men det blir mye på en måte enklere når vi har formelen og får resultatet. Og så tar vi et eksempel og går tilbake igjen. Slik at selv om vi kanskje ikke ser litt vitsen med det akkurat nå, så i det øyeblikket vi får resultatet og tar et eksempel, da tror dere forstår vitsen. Og jeg trenger to minutter til for å fullføre dette. For nå kommer hovedpoenget. Hvis jeg tar det her, og så tar jeg ledd nummer 3 delt på ledd nummer 2. Hva er ledd nummer 3? Det er det samme som hva er ledd nummer 3 her? Det er dette. K delt på 1 pluss R i tredje. Og hva er ledd nummer 2? Det er K delt på 1 pluss R i andre. Hva kan vi gjøre med dette her? Den K'en der og den K'en der. Kansellere. Og så hvis de tar opp gangen her nå, med 1 pluss R i andre, hva må jeg gange med her da? Hvorfor jo ganger jeg med det da? Hva står igjen med her? Står igjen med, her blir det bare 1, så bare glemmer vi, 1 pluss R i andre, 1 pluss R i tredje, og det er det samme som 1 delt på 1 pluss R.
Är räntan konstant? Ja. Är det här konstant? Då är detta konstant. Och när förhållandet mellan två led är konstant, vilken typ av räcke är det då? Och vad är summan av en geometrisk räcke? Vänt ett minut till, jag treng ett minut till. Det är detta. Är ni? Är okej, är ni att detta är summan av en geometrisk räcke? Vad är A1? Det bara, nu måste vi bara skriva detta, för det är K delt på 1 plus R gange. Vad är K? 1 delt på 1 plus R upphöjt i Nils minus 1. Och K har nu 1 delt på 1 plus R minus 1. Det vi nu gör, och tar den karen där och gange in här. Når det blir den gange den, hva det blir? Det blir 1. Og så har vi den gange den med pilmetoden. Altså sånn der og der. Og da får vi, da det k'en som overlever her. K gange parentes. Det som står oppe der kan vi ikke gjøre noe med. Men den der blir 1 minus 1 pluss her. Hva skjer med eneren her? Så blir det her k gange 1 delt på 1 pluss r i nt minus 1 delt på minus r. Og da er spørsmålet, er det det samme som står her? Er det det samme som dette? Ja, men det står jo minus der. Det har ikke den. Hva er forskjellen? Ja, så vi bare bytter om der. Eller ganger med minus 1 opp og ned om du vil. Ja, det kan, du kan flytte minusen dit hvis du vil, men du kan ta minusen opp og dit der. Altså at 7 minus 3 delt på minus r. Hva er 7 minus 3? Det er jo samme som 3 minus 7 delt på r. Kjøp akkurat den. 7 minus 3 delt på minus r er samme som 3 minus 7 delt på pluss r. Ja, men vi kan gange heller det der med minus 1. Vi kan gange inn minus 1 på brøkken her. Det kan vi gjøre. Så vi kan velge om minus 1 skal ganges med det her uttrykket, eller med k'en. Så vi kan flytte minusen dit hvis vi vil. Da blir det sånn. Og så kan vi flytte den derifra og inn dit. For det at minus 3 minus 7 er det samme som minus 3 pluss 7 er det samme som 7 minus 3. Bare bytte om der. Men hovedpoenget er, nå er jeg litt på overtid, men hovedpoenget er, dette er en formel som vi skal se på neste gang, og i morgen så blir det øving, og da kommer hjelpelæreren og hjelper dere, vi skal ikke få mye hjelp. Dette hang litt i lufta nå, så vi skal fortsette med dette på torsdag.